Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag skal vi snakke om Newcastle. Det her er del 1 av 3 i en sånn Pia flytta til Newcastle storytime-serie som jeg har tenkt å lage. Og i første delen så skal jeg snakke om hvordan jeg søkte, hvorfor jeg søkte, og litt rundt det. Jeg begynte på høyskolen i Halden, der jeg studerte internasjonal kommunikasjon, og som en del av den utdannelsen så skulle jeg ha et halvt år i utlandet. Det var på en måte obligatorisk i utdannelsen, fordi mye av utdannelsen gikk på engelsk. Men det som var at man kunne velge et år i stedet for et halvt år. Det ville si at da skulle man være borte hele andre året av utdannelsen, og det var det jeg valgte. Noen av grunnene til hvorfor jeg valgte det var fordi at bestevenninna mi på skolen, hun som jeg var mest kjent med, og hun som jeg satt sammen med hele tiden, hun hadde også lyst til å dra et år, og så var jeg sånn, åh, jeg ble så fristet. Og da hun søkte, så fant jeg at, nei, jeg slenger meg på. Det var flere steder vi kunne velge mellom. Vi kunne blant annet dra til USA. Det var et par steder i USA. Så var det også et par steder i England, blant annet London. Jeg vet hva dere tenker. Hva? Søkte du deg ikke inn i London? Grunnen til at ikke jeg søkte i London var fordi at det er veldig dyrt å leve i London. Og Newcastle var et veldig greit alternativ til det. For det første, det var i England. Jeg har alltid drømt om å bo i England. Det var også en by jeg aldri hadde vært i før, så det var liksom litt fristende. Og det var bare, det var et eller annet med Newcastle som bare kalte til meg, hvis man kan kalle det det. Så jeg tok det store steget og søkte meg inn på skole i Newcastle. Det er vel en av de mest skumleste tingene jeg faktisk har gjort. Litt fordi at, for det første så hadde jeg litt dårlig samvittighet overfor Guro, for jeg visste at Guro ikke skulle få lov til å bo i England. Men det var også det å reise fra vennene mine, fra Guro, fra familien våres, som var veldig, veldig skummelt for meg. Jeg hadde aldri dratt et år hvis jeg hadde dratt alene, men jeg skulle dra sammen med Camilla og Lily, så det roet meg ned litt, og det gjorde at jeg på en måte, ja, at jeg hadde, altså jeg hadde jo lyst til å dra, selvfølgelig hadde jeg lyst til å dra, men det at jeg slapp å dra alene gjorde at jeg faktisk tørte å ta steget og søke. Da søknaden var sendt inn, så var det egentlig bare å sitte og vente, spent på resultatet. Vi fikk resultatet i mars eller april var det. Jeg husker ikke datoen, men jeg husker veldig klart og tydelig dagen jeg fikk vite at jeg kom inn på skolen i Newcastle. Jeg satt barnevakt hos Kenneth og Kristine for Sander, for Guro og Kristine var og danset Zumba, og Kenneth var på jobb. Og jeg fikk mail om at jeg hadde kommet inn i Newcastle, og jeg frika helt ut, og jeg hadde ingen å fortelle dette unntatt Sander, som var en liten baby på det tidspunktet, så han skjønte ikke så veldig mye, men han fikk hele remsa og sånn, jeg skulle flytte til Newcastle, og herregud, hva gjør jeg nå? Guro og Kristine var altså de første som fikk vite det, etter Sander selvfølgelig. Så ble det å ta ringerunden der jeg måtte, jeg tror faktisk ikke jeg, jo, jeg ringte mamma og pappa, bestefar fikk vite det, og farmor fikk vite det, og det kom ut på Facebook, og så snakket jeg med Camilla, jeg snakket med Lily. Det var en utrolig morsom reaksjon på det her. Fordi at jeg ble kjempeglad, fordi at de hadde krav for å komme inn. Du måtte ha et visst karaktersnitt, og du måtte liksom, ja, det var ikke bare å søke seg inn da, for å kalle det det. Men det var en sånn glede å komme inn på skolen, samtidig som jeg ble så redd. Jeg tror aldri jeg har vært så nervøs for noen ting i hele mitt liv, men det blir neste video. Så tusen takk for at dere så på. Kom tilbake for å se del 2, der jeg snakker om flytteprosessen. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!